Vi skal nå se på hvordan hydrogengass blir brukt som energibærer. Hydrogen grunnstoff nummer én i periodesystemet. Hydrogengassmolekylet består av to hydrogenatomer, som bundet sammen med en elektronparbinding. I hydrogengass det lagret energi som vi kan bruke i for eksempel spesiallagde biler. Det finnes svært lite hydrogengass i naturen. Men man kan bruke andre energikilder til å fremstille hydrogen. Hydrogengass kan fremstilles på flere måter. Vi skal her fokusere på hvordan man kan fremstille hydrogengass gjennom elektrolyse. Elektrolyse en prosess hvor man spalter vann til hydrogengass og oksygengass ved hjelp av elektrisitet. Elektrisiteten kan komme fra forskjellige kilder, som solceller eller forskjellige typer kraftverk. Strømkilden kobles til to elektroder, som kalles katode og anode. På katoden blir det avgitt elektroner, mens på anoden blir det tatt opp elektroner. Katoden og anoden plasseres i vann. Når man skrur på strømmen, vil vannet ved anoden splittes til oksygen og H+-ioner. Dette avgir elektroner som går gjennom en yttre krets. Disse elektronene blir tatt opp av vannet ved katoden, og det dannes OH- og hydrogengass. Ved anoden vil vi få dannet oksygengass. Gassene stiger, og vi kan samle dem opp og lagre dem. OH- og H+, vil etter hvert møtes og danne vann i elektrolysekarret. For å produsere hydrogen gjennom elektrolyse vi nødt til å tilføre energi i form av elektrisitet. Elektrolyseapparater opererer med en effektivitet på ca. 60%. 40% av energien går til varme som kan utnyttes til behov som finnes i nærheten av elektrolyseanlegget. De resterende 60% blir lagret i hydrogengassen. Det i hovedsak tre ulike måter å lagre hydrogen på. Man kan kjøle ned gassen til den blir en væske og oppbevare det i godt isolerte tanker. Man kan komprimere hydrogengassen og ha det i trykktanker. Eller man kan lagre hydrogengassen gjennom kjemisk binding med et annet stoff. Den lagrede hydrogengassen kan brukes i for eksempel hydrogendrevne biler. Lagret hydrogen kan også brukes til strømforsyning i kombinasjon med ujevne energikilder, som for eksempel vindmøller. Vi har nå sett hvordan man gjennom elektrolyse kan fremstille hydrogengass. Hydrogengass kan være nyttig for lagring av energi, men det ikke en energikilde.